Årstidene skyldes at jordaksen står på skrå. Jorda roterer rundt seg selv omkring en akse som går gjennom nord- og sørpolen av jorda. Den bruker et døgn på å dreie en gang rundt aksen. Det er en akse inni jorda, og jorda beveger seg rundt den i samme retning hele tiden rundt sola. Og det er derfor vi har natt og dag. Bevegelsen rundt sola, kombinert med at aksen står på skrå, er årsaken til at vi har variasjon i årstidene. Om sommeren peker jordaksen mot sola, og da står sola høyt på himmelen, og strålene faller mye lettere inn på overflaten. Jorden foretar en rotasjon rundt solen i løpet av ett år. Derfor står solen høyere på himmelen om sommeren enn om vinteren. Det tidspunktet i jordbanen som solen står lavest på himmelen, kalles vintersolverv. Og det tidspunkt som solen står høyest på himmelen, kalles sommersolverv. Når det er vinter på nordlige halvkule, er det sommer på den sørlige halvkule, og omvendt. På grunn av jordens bane rundt solen er elliptisk, og at jorden befinner seg nærmere solen i desember enn i juni, vil forskjellen mellom årstidene bli større på den sydlige halvkule enn på den nordlige. Nå skal vi forklare ordet elliptisk. Hvis vi sier at det her er sola, og det her er jorda, så går ikke jorda sånn her rundt sola. Den går sånn her. Den går samme runde hele tiden. Når månen kommer inn i jordas skygge, vil det bli mindre sollys som treffer den. Da vil den også reflektere mindre lys. Fra jorda vil det se ut som om at månen lyser svakere. Det er dette fenomenet vi kaller måneformørkelse. Måneformørkelser kan bare inntreffe når jorda kommer mellom sola og månen, og de tre himmellegemene ligger på en rett linje. Det betyr at måneformørkelsen bare inntreffer når det er fullmåne. Siden skyggen av jorda er delt inn i to områder, kan vi få tre forskjellige slags måneformørkelser. Når månen går gjennom helskyggen fra jorda, får vi en total måneformørkelse. Under en total måneformørkelse ser vi månen som en mørk, rødbrun skive på himmelen. Grunnen til at den ikke blir helt mørk, er at noe av sollyset som går gjennom jordas atmosfære blir bøyd inn i skyggen. Det er dette avbøyde lyset som treffer månen når den er i helskyggen. Når bare en del av månen går gjennom jordas helskygge, får vi en partiell måneformørkelse. Den delen er i helskyggen blir ikke belyst av sola og ser mørk ut. Månen og alle de andre himmellegemene i solsystemet vårt lager en skygge på samme måte som jorda. Når månen er mellom jorda og sola, og de tre legemene ligger på en rett linje, vil skyggen og månen falle på jorda. For de som er i denne skyggen, vil det se ut som om sola blir formørket. Vi kaller dette solformørkelse. Solformørkelser kan bare inntreffe ved nymåne. Månen er mindre enn jorda, og kaster derfor en kortere skygge. Spissen av helskyggen når så vidt fram til jorda, der den danner en silkeformet skygge. Denne skyggen beveger seg over jordoverflata. Skyggen er nok så smal, og det er at det er få mennesker som ser en solformørkelse. Også solformørkelser kan være totale eller delvise. Solskiva vi ser på himmelen er omtrent like stor som måneskiva. Dette er en vakker og dramatisk hendelse. Etter hvert som månen glir innover sola, vil dagslyset svekkes. Temperaturen synker ofte, og selv midt på dagen virker det som om det er i ferd med å bli natt. I de få minuttene hele sola dekket av månen, er vi i stand til å se de glødende gassslagene som omgir sola.